På Melsom videregående skole varmer de opp klasserommene og internatet på en litt annerledes måte. De bruker nemlig skolens egne ressurser. Dette her og hestebæsj bruker Melsom videregående skole til å varme opp skolen med. Det er et biobrenselanlegg som er basert på fyring med bioenergi. Vi kan fyre på forskjellige sorter virke, men vi fyrer på skogsflis og gjødsel, blanding av gjødsel og flis som kommer fra stallene. Sånn som vi fyrer nå, så fyrer vi halvparten av hver. Prosessen med biobrenselanlegg er forholdsvis veldig enkel. Det er ikke så mye som skjer, det viktigste er å holde styr på maskinene. Det fungerer på det viset at vi har to tipper i de forrådene som dere ser bak her, de bingene dere ser bak her. Der tipper vi oppi, og så blir det matet inn sammen i en elevator, inn i brenselanlegget og videre inn i fyringskjelen. Og på veien inn da, så blir dette blandet sammen, sånn at det kommer inn som en blandet masse i ovnen alt sammen. Hittil har skolen fått skogsflis fra skogsindustrien her i Vestfold, men fra og med neste fyringssesong har skolen andre planer. Fra med neste fyringssesong så skal vi prøve å være mest mulig sjølberga på skogsflis. Det vil si at det dere ser rundt her av eiendommen, vi har 1500 dekar med skog som tilhører eiendommen, og da skal vi prøve å ta alt virke derfra. Og det vi ikke selger til salg skal vi da prøve å flise opp. Realiseringen av biobrenselanlegget har ikke bare gått på skinner. De fikk et stort problem på veien som gjorde at realiseringen tok noe lengre tid enn planlagt. Altså i forhold til strøm så er olja dyrest, og så er strøm nest dyrest, og så er bioenergien da billigst. Så det er billigere enn det vi har fyret før. Så det er to hensyn til det. Det er vi skal prøve å skaffe oss den energien vi trenger til oppvarming på en billigere måte, i tillegg til at vi da har en miljøgevinst på dette her i forhold til utslipp av CO2-gass. Det som kommer opp av pipa er i hovedsak vanndamp. Det ser du veldig fort på det at røyken blir fort borte i lufta. Du ser ikke røyken langt av gårde, og derfor så fordamper den. Det mesteparten av det som kommer opp er vanndamp, og fordamper den når det kommer ut i kaldt vær. Melsom brukte altså 2 år på å realisere biobrenselanlegget, men det var verdt ventingen. Nå har det tatt et stort steg mot en mer miljøvennlig verden. Det var et svensk firma som vi fylkeskommunen hadde tegnet avtale med først, som da i den finanskrisen som var, gikk konkurs og ikke klarte å levere anlegget, det første anlegget. Så vi har hatt en anbudsrunde til, og da er det dem som nå har levert, altså KSM Stoker heter det er et dansk firma som har levert nå. Men det er riktig at det var en konkurs på første anbudsrunde, ja.